så mange spøkelser som svirrer rundt omkring. Noen knurrer og noen bjeffer, og noen sier ingenting. En gang så er jeg et hode med massevis av hår og store kvasse tenner og nesen full av sår. Jeg skvatt høyt opp i lufta og stakk av i ei fart med hjertet opp i halsen, og det er ikke rart. Men jeg har vært i Afrika i ungdomstida mi. Der var en medisinmann som lærte meg å si: Alle kan gi balli, koke finger, koke tå. Lukka, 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 røre rundt og smake på. Alle kan gi balli, koke finger, koke tå. Lukka, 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 røre rundt og smake på. Ja, spøkelser er spøkelser, og noen er ganske nips. Den puler og den knurrer og vil oss visst til livs. Men alle kannibali har skremt de fleste bort. Men likevel så er her et sommerstykt. Men Leifen fikk en mikrochips i skolebollen hans. Nu slår vi fjernkontrollen på og roper surmål.